Hallo, hallo alle sammen, Kapten Dimitar her nå, og velkommen tilbake igjen til CIOKO FTB. Ok, så dere husker sist gang så fikk jeg ikke helt til dette her nå, og jeg trenger en ny torpsis. Så det skal vi lage. Har det begynt å regne igjen nå da? Oh wow. Sånn. Skal vi se. Jeg må fikse dette problemet her. Jeg trenger vann. Ut og løp og hente vann. Det begynte å bli mørkt igjen. Kanskje jeg skal gå og sove? Vann var det. Må jeg passe på at ikke det er noen monster i nærheten. Sånn. Ok, det ble bare dumt gjort. Nei! Nei! Hva er jeg gjør på nå da? Sånn. Men hvorfor gjør du dette da? Oh, jeg er så smart tenker etter gangen. Sånn ja. Så vil jeg at den skal gå der. Sånn ja. Og så tar jeg der ja. Sånn ja. Men jeg kan bare lage en evig skilde her inne da. Det pleier jeg ikke å gjøre, men ok. Da vet vi dette da. Vi får prøve et nytt forsøk. Men hvordan vi skal gjøre dette her nå? Jeg føler dette kommer ikke til å gå noe bra, så... Men hvorfor blir det cobblestone da? Det irriterer meg nå. Grensesløs. Er det på grunn? Jeg mener at jeg gjør sånn? Nei. Sånn, ok, det ble obsidian. Tar vi vannet, dette kommer til å ta fryktelig lang tid etter den. Ok, nå har vi... Vi begynner å få noe her i hvert fall. Så det blir i hvert fall to til her, blir det fire, og så to, det blir vanskeligere når jeg kommer opp hvordan jeg skal gjøre det da. Dette her kommer ikke til å gå så veldig bra. Ok, skal vi se, hvor mange som er her? Ok, nå må komme tilbake. Nå, zombie, nei, kutt ut hva som slår meg da. Tre, der da. Guri, hva monster etter meg? Kom igjen, du. Der jo. Ja, dere får ikke spøke med meg. Hvorfor, men det var alt for nært dette her nå. Herregud. Oh wow. Løp. Ok, jeg må finne lava-kilde nå. Sånn. Ok, nå er jeg litt trygg der i hvert fall. Hva er en zombie her inne? Ja. Skal vi se her nå. Lava. Guri! Hallo? Ingen her. Dø! Sånn, ja. Kan vi gå ut nå? Dø! Sånn. Kan vi se. Vi går ut og henter lava vi da. Hva er dette her? Ok, men jeg ser at lavaen er her en annen plass, så... Vi må bare rydde litt inventory. Hva vi ikke trenger? Vi trenger ikke disse mer. Vi trenger ikke dirten. Dirt. Følg meg bak med. Nei, kom igjen. Ok. Skal vi se her. Sånn. Nei. Sånn. Sånn. Og så, sånn, ok. Åja, enda i bøtte. Sånn. Sånn, ja. Har ikke vi nok da? Vi har en, to, åja, en til. Sånn, ja, ok. Ja, men da har vi nok. Skal vi se. Det er sikkert tre obsidian til oss. Det blir jo litt løping frem og tilbake nå da, helt til jeg får det til. Skal vi se. Hopp. Hopp. Skal vi løpe bort hit da? Før vi blir angrepet. Haha! Altså, jeg hadde trengt trappa enda nå. Ja. Gjort det gjort. Skal vi se her. Ok, kom ingen bak meg. Ok, hvordan vi skal løse dette problemet? Det blir vel å gjøre sånn. Og... Kanskje gjøre sånn.
Ok, det var... Fikk noe i hvert fall oppsikt. Nei! Jeg gjør dette med en gammel vane. Jeg fatter ikke hvorfor jeg gjør det. Ok. Nei. Ok, den er ikke så veldig trygg å være i. Kom igjen. Du skal dø. Der, ja. Jeg må nødt til å ha litt mat der nå. Gullerøtter. Det er helbredra. Helbredra, lalala. Jeg har ikke å si ordet engang. Helbredra. Der, ja. Klart å si ordet. Ta frem sverdet vi, sånn at vi får ikke... Vent litt. Se på han på kartet. Kommer han mot meg nå? Nei. Han er sånn sint, han. Hopp. Hvor er han? Der da. Sånn. Da tar vi en her nå. Den er god, sånn. Så løper vi inn igjen, like fort. Jeg bare har frem sverdet hvis det er noen som... Nei, ok, det var ingen som ville komme og angripe meg. Ok, da må vi ta vekk den, putte på den. Jeg gjør det veldig vanskelig for meg selv, merker jeg. 8, sånn, det ble lava, da tok jeg inn vannet. Ok, god start, egentlig ikke, men ok. Ok, det jeg må nødt til å gjøre nå, det er, var ikke sånn jeg trengte å gjøre det. Sånn. Og ta en og en. Og så en til lava. Dette her nå var jo veldig komplisert. Jeg kunne heller bare gått og hentet med vann. Takk for tipset, Torstein, hvis du hører meg. Skal vi se. Sånn, ja. Ok. Det var en kjempebra start. Dette her nå, så har vi mer lava. Nei. Tydeligvis ikke. Vi må hente mer lava. Fyre fremsverde. Går det ikke å putte lava? Det skal jeg faktisk sjekke ut. Om at 4x4 med lava funker. Det... Kanskje. Altså, jeg ser for å løpe så mye frem og tilbake. Det orker ikke. Hopp! Aha, jeg klarte det nå. Jeg må forbi! Da han. Jeg bare dundrer meg forbi. Jeg bare... Pass, ok. Neida. Ni... Guri! Wow! Der holdt på den som faktisk var gale. Jeg skal være glad for at jeg akkurat klarte å unngå dette der nå, altså. Ok, sånn. Fikk jeg ikke lavaen der? Tydeligvis ikke. Jeg hører oss bare edderkopp, men jeg vil ikke se. Sånn, ok. Ok. Wow. Jeg er litt sånn sjokket etter dette er noe av lava-greiene. Jeg vet i hvert fall at jeg ikke skal i nærheten av der, i hvert fall. Skal vi se. Hopp. Sånn, ja. Jeg er i full fart da, for dette her nå skal gjøre at ferdig er denne episoden. Ned der portal. Kom igjen! Au! Sånn, ja. Takk for XP-en. Bare går vi inn vid nå. Ok. Neste... Lavaskille var det. Det må ikke vi glemme. Vi kan bygge den inn her vi. Så får vi fikse gulvet etterpå. Ok. 9. Nå er jeg litt spent da, for jeg tviler veldig. Ok, sånn. Så må jeg nødt til å ha en lavabøtte til. Jeg føler at jeg må nødt til å hente en til etterpå. Oh wow, jeg digger det ikke. Det går like greit å løpe og hente alt på en gang. Hopp. Skal vi se her. Så skal det være lava der, og vann. Der. Nei. Vi får ikke skyve meg ut. Sånn. Skal vi se her. Sånn. Det var... skal vi ha en... Ja, det blir vel en lokk til da. Tenker meg. Blir ikke det korrekt? Nei, det blir ikke korrekt. Blir det... Nei, vi må ha en der også her oppe. Ok, da blir det rett. Ok. Sånn, og jeg er nødt til en opp, hopp, skal vi se her, det er veldig trangt her å jobbe, nei, feil, jeg må lava var det, og da er jeg nødt til å slå vekk disse her, skal vi se her, sånn, bucket, ok, da har vi litt lava der, skal vi slå oss
en opp, slås opp, ja. Ta en blokk opp. Der, og der. Og så tar vi vannet. Ok, og så er det her oppe da. Uten at det skal gå veldig gale. Ja, men dette begynner å se bra ut. Dette begynner å få til teknikken bedre nå. Kan jeg hente litt lava mens jeg har bøtta fremme. Sånn. Da gikk alt lava bort. Nei, fortsatt litt lava. Bra. Men da kan jeg begynne å bygge meg opp her da. Sånn. Ok. Skal vi se. Uten at dette her skal gå veldig. Ok, sånn. Og sånn. Da var den fullført. Nei! Hvorfor gjorde jeg dette da? Ja, nå får jeg ikke lov til å ta mer lava her. Så jeg bare gjør sånn da. Ok. Så en til opp der nå, og så er det å fullføre dette ovenfra da. Det kan sikkert gå ut og gjøre. Jeg kan samle alle bøttene i en, sånn. Så løper vi og henter mer lava. Det skulle vært en nærmere lavakilde. Men denne gangen skal jeg være forberedt på om at det ikke kommer noen creeper da. Skal vi se. Skal vi løpe bort hit? Dette var egentlig litt stille tre, dette. Hvorfor jeg glinsa sånn? Nysgjerrigheten, men lurer på hvorfor. Ok, sånn. Kan hende med at jeg har litt med hva type det er. Nei! Hvorfor gjorde jeg dette da? Hvordan klarte jeg å gjøre dette? Jeg bare kastet ut lava. Vet du hva, altså. Sånn. Jeg skjønner ikke hvordan det var mulig en gang. Klarte ikke å få lava der heller. Nå da? Ja, ja. Nå fikk jeg tak i lavaen. Men hvordan er det mulig? Jeg kastet ut. Jeg må nødt til å ha flere bøtter. Jeg tror jeg må nødt innom hjemme. Men altså, nå er ikke det så veldig mye igjen da. Så det er ikke den største krisen da, men. Der ødela jeg noen felles bøtter som vi hadde. Så det var ganske litt. Det var litt kjipt egentlig. Fire. Vi må nødt til å spise litt mer. Sånn. Skal vi se. Løper vi inn her da. Ok, da kan vi begynne på neste. Sånn, sånn. Vi må jo sette nøtter og bygge oss opp på her. Hvorfor denne her er sånn? Oi, hvordan stemmer det? Det er her vi skal ha denne lava-kilden. Sånn. Sånn. Ok, det er denne boks. Og da er det vel. Nei, vi må. Jo da. Se inn her da. Ok, da blir det litt vanskeligere, litt mer komplisert, egentlig ikke, men jeg må bare, sånn, sånn. Lavakilde, hadde jeg mer? Ja da, jeg skal ha en, nei, den, og der. Sånn, og så er det, sånn. Ok, så trenger jeg bare gjøre det på andre siden, for nå må jeg nødt til å hente mer lava, men se nå, folkens. Begynner å ta form nå. Så er det bare opp her nå, og så ferdig. Knips ferdig. Jeg lurer på at det blir for store. Er ikke tre høye ampere hver da? Det er jo sikkert det. Ok. Skal vi løpe litt til for å hente mer lava. Jeg bare kastet bort tida i andre episoder da jeg skulle prøve å finne teknikken da, men nå har jeg bare funnet det litt lettere igjen. Jeg vet ikke hvorfor han går til cobblestone da, men ja, ja, det ser ut som det er bare noe som pleier å skje. Skal vi så det her nå. Ok, da er vi her igjen. Vi må ta inn den andre bøtta. Nå må ikke dette skje dette som skjedde i sted nå da. Sånn. Og sånn. Ok, ja. Bra. Hopp. Det blir veldig sånn løpeepisode etter nå. Ja, ja. Sånn går det når man ikke har nok bøtter da. Jeg kunne jo selvfølgelig laget litt mer da, men. Men det gjorde jeg ikke. Jeg lurer på hva de gjør på der nede. Jeg lurer på om at de har fått til litt av sorteringssystemet.
Jeg var nede der og så en gang, da så jeg på disse røra de hadde laget. Jeg ble veldig nysgjerrig på hva som var bra med akkurat de røra der, og hvorfor de valgte ditten og datten, liksom. Så jeg regner med jeg fikk det svaret jeg trengte. Sånn. Og da kommer den vanskelige delen. Fordi nå skal det bare to her. Så, sånn. Og så kan vi ta stein. Nei, ikke der. Stein der. Ok. Så tetter vi bare igjen sånn. Gjør det sånn at dere kan se litt. Nå begynner jeg å regne igjen. Skal vi se her da. Sånn. Nå går vel sikkert begge til... Sånn. Ok, men da mangler vi bare en da, så har vi alt klart. Så vi trenger bare en bøtte til, og da er vi bankers, tenker jeg. Tenker jeg med. Ok, hopp, hopp. Skal vi så. Eller hva fortest vi kan borti her nå. Så ser du jeg blir ferdig med Nether-portalen. Bare at eneste ting jeg står nå, det er å lage liksom... innvendig, altså at det... At det ser bra ut. Jeg bare tar med meg en ekstra bøtte i tilfelle om at jeg ikke helt får det til. Lava. Plass, lava, hallo. Har jeg brukt opp alt nå? Nei, det har jeg ikke. Sånn. Hopp. Skal vi se her. Løper vi fortest vi kan nå. Siste obsidian-blokka, og da er det... Da er Nether-portalen ferdig. Skal vi se her. Kanskje jeg skulle hatt en flintenstein. Kanskje jeg skal spørre det. Er det noen som har flint... And steel? Er ikke det sånn det... Er ikke det det heter da? Flinten sier jeg, Olav, hvis tar det. Hopp. Der ja. Sånn, og så er det... Sånn, og... Sånn. Da er Nether-portalen oppe. Sånn. Au! Sånn, yay! Nether-portal er ferdig. Skal vi se her nå. Jeg trenger noe dekke til litt her nå. Er ikke ferdig innvendig. Skal vi se. Skal vi bare sette i gang og... Sånn. Hva som skjedde nå? Ja. Takker. Sånn. Da skal vi se, folkens. Da er vi ferdige. 3, 2, 1 og en halv. 0. Skal vi se her. Sånn. Bang! Yes da. Da er den ferdig. Nice. Jeg føler meg flink i dag. Jeg har veldig lyst til å gå inn, men jeg skal spare meg for det. Men da skal vi se. Er det noe mer her å gjøre da? Vi trenger noe sånn lignende. Jeg føler at ting kan gjøres bedre her nå. Men jeg vet ikke hva. Jeg lurer på meg at det vil se bedre ut hvis jeg... Skal vi se her da. Hva om jeg gjør... Oi. Nei, dette blir jo bare feil. Jeg bruker spade for å fjerne. Var det sånn, og sånn? Jeg må bare se hvordan jeg vil se ut. Skal vi se. Sånn, ja. Nei,
jeg ble ikke helt fornøyd, egentlig. Men i hvert fall har det sand. Kan egentlig fjerne dette her også, også det andre. Også denne her. Jeg lurer på at jeg skal bare ta cobblestone. Åja, hvorfor gikk ikke den vekk? Sånn. Har vi mer cobblestone. Skal vi se. Ja, nå får jeg denne irriteringen summingen fra dette greiene her da. Sånn. Skal vi se. Sånn. Sånn. Der, og så den siste der. Ja, men dette ser kanskje litt bedre ut da. Og da er det egentlig bare, kanskje lage tak et tak høyere. Så er alt her perfekt. Vil jeg si da. Men folkens, om dere har likt episoden, ikke glem å gi den en like. Og om dere vil se mer, så husk å abonner på kanalen. Så snakkes vi til neste gang, folkens. Captain Demeter, over og ut. Husk å vise din støtte ved å trykke like. Eller abonner. Thank you.